Hei dere, og velkommen som også til en ny video. I dag skal jeg vise min morgenrutine. Dette er det jeg liker å gjøre om morgenen. Altså, alle dager er jo litt forskjellige, men akkurat i dag så skulle jeg da filme. Så dette er en typisk dag hos meg hvis jeg skal filme. Det første jeg gjør da om morgenen er å ta turen inn på badet, selvfølgelig. I dag tenkte jeg skulle ta meg en dusj, det er noe jeg liker å starte hver morgen med. Jeg bare føler at jeg våkner så skikkelig opp av det. Og i dag tenkte jeg at jeg skulle vaske håret, og når jeg vasker håret så bruker jeg da shampoo og balsam fra Joico. Veldig fornøyd med deg. Før da vasker kroppen med mango shower gel fra The Body Shop, og vasker ansiktet mitt med en rens fra Aveeno som jeg kjøpte i USA. Når jeg er ferdig i dusjen, så liker jeg egentlig bare å smøre meg inn med krem en gang, for jeg blir så tørr på vinteren, og jeg synes det er så deilig å ha litt sånn fuktet hud. Altså både ansiktet og kroppen, så jeg bruker The Body Shop sin Almond Milk & Honey Body Lotion. Som sagt, nå på vinteren så blir jeg fort tørr, spesielt veldig stram i ansiktet etter jeg kom til det dusjen, så da bruker jeg serum en gang. Dette er et serum fra Ole Henriksen som heter Truth Serum. Dette er vitamin C i seg, og gjør masse fukt. Pluss at det er litt sånn utglattende, og ja, det er bare helt fantastisk serum. Denne kremen her fra Bare Minerals er blitt en ny favoritt hos meg. Jeg elsker å bruke den her spesielt på dagtid, om at den trekker veldig fort inn i huden og er perfekt før jeg skal legge sminke. Jeg bruker den her hver dag, jeg er utrolig glad i den. Så er det egentlig bare tid for å få i mat i kroppen, og selvfølgelig kaffe på morgenen. Altså det er vel ingenting som lukter bedre og føles bedre enn en kopp kaffe på morgenen, så jeg lager bare til det. Altså frokost varierer jo veldig. Jeg spiser egentlig veldig variert på morgenen, men jeg er veldig glad i avokadotoast. Hallo, det er jo det er nok det beste du kan gjøre meg for å se det sånn på morgenen. Så det jeg egentlig bare gjør, det tar og toaster to skjever da, og så tar avokado, og så smører det på skjever. Veldig, veldig, veldig enkelt. Og tar på litt salt og pepper, og litt hvitløkspulver på toppen, så blir det supergodt. Og ja, jeg vet at det ser veldig sånn påsatt ut av det jeg sitter og ser ut av vinduet, men jeg liker faktisk å sitte og se ut av vinduet når jeg spiser. Jeg liker å observere hva som skjer ute. Før det da selvfølgelig er tid for å kle seg. Når jeg jobber hjemmefra så går jeg egentlig veldig basic kledd. Men ja, så, som sagt, det varierer jo om jeg skal ut og finne på noe, eller om jeg skal være hjemme. Men jeg finner bare frem kle. Jeg prøver ikke å sitte morgenkåpe hele dagen når jeg jobber hjemme. Det er no-go for meg. Så er jeg veldig glad i å føne håret, og da liker jeg å style det først selvfølgelig. Da bruker jeg en volume mousse fra Kerastase, for å gå inn med en varmebeskyttende og litt fuktighetsgivende krem fra Kerastase, som jeg liker å bruke i håret. Som sagt, det er ikke alltid jeg føner håret, men jeg føler alltid at håret mitt blir finest når jeg gjør det. Så en teknikk jeg faktisk virkelig anbefaler dere å gjøre, er å gjøre det som jeg gjør akkurat nå, at jeg tar håret opp ned, og føn det, da føler jeg at jeg får litt ekstra volym, for jeg har veldig sånn flatt hår ellers. Og når vi snakker om volym, så er det faktisk ingen spray som gir mer volym enn den der fra Batiste. Den er sinnssykt god, altså man får volym med en gang av det. Og så liker jeg egentlig bare rette håret, hvis jeg ser at det ikke er helt sånn, hvis jeg ser litt sånn, ja, ikke helt rett ut, så liker jeg bare rette det. Eller så krøller jeg det, eller så tar det opp i en strikk, eller i en dult. Kommer litt an på humør og dag, men i dag ble det rett. Og så liker jeg egentlig bare å avslutte med en hårspray, den her fra Tresemme, veldig god. Og så er jeg obsessed med parfyme, elsker parfyme. Akkurat for øyeblikk så er jeg veldig glad i Black Opium til YSL, det er veldig sånn klassisk, god, deilig lukt som jeg bare elsker. Og så som sagt så var dette her en hjemmekontordag, som de fleste dager egentlig er for meg. Så det vil si at jeg tilbringer veldig mye tid inne på kontoret slash studioet mitt, hvor jeg filmer og produserer innhold. Så i dag skal jeg filme en video, så jeg er egentlig bare klar for det. Og ja, det er egentlig min morgenrutine rett og slett. Så jeg håper at dere likte denne videoen her og synes det var gøy å se på. Det er veldig lenge siden jeg har hatt voiceover, så se ifra hva dere synes om videoen. Jeg setter veldig stor pris på det, så snakker vi i neste video. Ha det!